Ja, vi sier takk til Elisabeth Grandemann for charmerende hår og skjegg. Og vår neste gjest, han heter... Han... Ja, jeg pleier å oppskrive på en lapp her, ja. Det er... Hei! Hei! Det var hyggelig å se deg. Har du vært bortreist i siste, eller? Ja, jeg har vært en tur i London med fly. Ja, det vil si, jeg kom ikke til London med fly, altså, for... Jeg har ikke kommet lenger enn til den andre pjolteren. Ja. Så dukket det opp tre degos med sånne pang-panger, gitt. Oi. Så hadde de skutt til Peking. Ja. De hadde vist tid på seg noe borte i et tehus der, tror jeg. Ja, men det var da uflaks. Uflaks. Peking er en flott by, det vet jeg. Ja, men etter et par dager da, så fikk jeg ringt bort til London og sa til jenta at, forretningsforbindelsen, at jeg ble forsinket noen dager. Og etter tre ukes ventetid da, så ble vi stablet inn i en karavell som skulle vestover. Aha. Ja, men vi hadde ikke før fått på livreima, så måtte vi ut igjen. Oh, ja, det var vist plassert noen bomberhist og her, tror jeg. Ja. Men dagen etter, så letta vi. Sola skint, og vi... Ah, turen gikk bra. Ja, bra. Det dukket opp en rumener som sa han skulle til Bombay, og nå hadde vi slaktet en diplomat eller sånn, tror jeg. Ja, men hvordan kom dere derfra da? Nei, derfor vi kom ikke dit heller, vi. Og gjorde ikke det? Nei, før vi skulle lande i Bombay, så dukket det opp en araber og fekta med arma. Ja. Så han skulle til Libanon, sa han. Hva skulle han der gjøre da? Ja, det spurte jeg om, og da skjøyt den i likørglasset ut av handa på meg. Ja, men Libanon er jo en hyggelig by. Ja, det er jo gæren. Det er jo 12 kroner for en hel flaske benediktiner, det. Ja, da. Jo da, etter en dag da, så var det en loftlady som skulle til Berlin. Nå? Ja, og så kom vi med den da, og da den landet i Helsingfors, ja, altså. Helsingfors, ja. Ja, da gikk jeg, ja, og tok tog hjem til Oslo. Nå må jeg stikke, for jeg skal ha fly til London om et kvarter. Fly til London om et kvarter? Det var ikke noe fly til London nå. Nei, vi går rett til Stockholm.